Ja, kjære alle sammen, denne dagen har vi ventet på. Nå tiden inne, vi fjerner nesten alle koronatiltakene. Avstand mellom oss ikke lenger nødvendig. Meteren blir borte. Vi fjerner det generelle rådet om å holde avstand. Meteren har hindret oss i å leve normalt sammen som mennesker, og har ikke minst vært vanskelig for alle de som lever av at vi samler oss, enten vi går på kino, bar, konferanse eller andre steder. Nå kan vi omgå som før i utelivet, på kulturarrangementer og andre sosiale tilstelninger, og på vei til og fra jobben, på bussen, toget og fergen. Og så kan vi altså slutte med munnbind. Jeg kaster ikke, jeg putter på innerlomma, for det greit å ha i beredskap. Ingen blir lenger påbudt å bruke munnbind. Men vi anbefaler munnbind for uvaksinerte og for andre sårbare grupper hvis det vanskelig å holde avstand. Det samme gjelder hvis du har luftveissymptomer og besøker noen i risikogruppen. Da det alltid klokt å tenke gjennom om ikke munnbindet kan være greit å bruke. Så opphever vi trafikklysmodellen på skolene, og det egentlig en stor glede å si at nå tiden inne for at barna kan leke fritt i skolegården. Men vi har denne trafikklysmodellen i bakhånd hvis det skulle bli nødvendig å bruke den igjen. Vi avvikler disse tiltakene nå, og det gjør vi fra klokka 10. Så alt det som er sagt, det gjelder fra nå. Og det kan vi gjøre fordi fire hovedgrunner. Omikron-viruset gir ikke så alvorlig sykdom som tidligere varianter av covid-19. Og selv om smitten stiger, så andelen som havner på sykehuset lav. For det tredje, vi godt beskyttet av vaksiner. Og for det fjerde, selv om det høyt, og vi må følge med på det, så sykefraværet i stor grad håndterbart. Konsekvensene av tiltakene blitt mer negative enn konsekvensene av smitten, og derfor fjerner vi nå nesten alle. Det betyr også at vi går langt i å behandle covid-19 som andre sykdommer, men vi beholder to unntak i en overgangsperiode. For det første, vi anbefaler fortsatt at folk som voksne som får luftveissymptomer tester seg. Det greit å avklare om det du har covid. Du trenger ikke lenger teste deg hvis du ikke har symptomer selv. Og for det andre, dersom testen positiv, så anbefaler vi at du holder deg hjemme i 4 dager, og at du feberfri et døgn før du går på jobb. Dette ikke et krav, så her må folk tenke selv, men det en anbefaling fra Folkehelsemyndighetene. Den vurderes fortløpende og forventes endret etter noen uker. Anbefalingen om å holde seg hjemme i 4 døgn gjelder ikke for barnehagebarn og skoleelever. De bør bare være hjemme så lenge de syke og kan gå tilbake til skole eller barnehave når de har vært feberfrie i 24 timer. De trenger ikke å teste seg, og det tror jeg mange barn, det min erfaring, glad for det. At foreldre ikke kommer løpende og skal stikke en pinne opp i nesa på dem. Så kjære alle sammen. Dette 12. februar 2022, og 12. mars 2020 framstod jo nå som en ganske uvirkelig dag. Da ble Norge stengt ned. Og jeg tror det var ingen som kunne forestille seg da at mange av tiltakene skulle vare i nesten 2 år. At det skulle være regler for hvor mange mennesker du kunne ha på besøk hjemme, og at en regjering kunne stenge ned skoler, og at du ikke kunne ta en øl ute med vennene dine, gå på fotballkamp, drive idrett, leve det vanlige livet. Heldigvis så visste vi ikke da hvor lenge dette skulle vare. Nå blir hverdagen igjen mer normal, med sine vanlige oppturer og nedturer. Men jeg vil understreke at det betyr ikke at vi som står her kan erklære pandemien for slutt. Vi midt i en smittebølge. Det høy smitte i samfunnet, og den kan fortsatt øke. Derfor det slik at smitten kommer fortsatt til å prege samfunnet vårt enda en stund til. Sykefraværet håndterlig i stort, men kan bli kritisk høyt enkelte steder. Derfor et veldig viktig budskap at hver arbeidsgiver, hver arbeidstaker må følge med på dette ut fra situasjonen på sin arbeidsplass.
Så mange som 3-4 millioner mennesker kan bli smittet i løpet av denne vinterbølgen. Det kan ramme helsetjenesten, sykehjem, skole, barnehager og andre viktige samfunnsfunksjoner. Men den gjennomgangen regjeringen hadde tidligere i uka av de kritiske samfunnsfunksjonene, tyder på at de fungerer og kan fungere på normal måte. Likevel så er det altså forsvarlig å slippe opp. Viruset utgjør ikke lenger noen stor helsetrussel for de fleste av oss. Over 2,7 millioner har tatt tredje vaksinedose. Det er veldig bra. Vi er godt beskyttet og ikke tjent med å skyve pandemien ut i tid. Så er det også dette som jeg vil understreke i dag. Selv om det er forsvarlig å avvikle tiltak, så vet jeg at noen, ganske mange, er engstelige for at vi slipper opp for mye og for fort. Det forstår jeg, og det har jeg respekt for i lys av hva vi har vært igjennom. Noen trenger fortsatt å holde avstand, og derfor gjør vi også egne anbefalinger for de som har økt risiko for alvorlig sykdom, og de som lever tett på disse. Vi andre som slipper restriksjoner i livene våre, vi må ta hensyn, og den viktigste ressursen vi har da, det er rett og slett solidaritet med andre og sunn fornuft. Det er langt tøffere å leve et begrenset liv når man må gjøre det alene, og alle andre går tilbake til det normale, og du kanskje er i et lite mindretall. Og så er det også viktig for meg å understreke dette. Selv om da pandemien går over i en annen fase, så har den hatt store konsekvenser for mange som ikke er over fordi vi får en mer normal hverdag. Noen har mistet sine kjære, de skal vi tenke på. Andre har mistet jobben, livsverket sitt. Og mange barn og unge har mistet verdifull læring på skolen eller i studier. Og de har mistet verdifull fritid i fritiden. Pandemien har gjort mange syke med covid-19, og mange sliter fortsatt med ettervirkningene av sykdommen. Og så har den gitt oss andre folkehelseutfordringer som ikke har fått like stor oppmerksomhet, men som vi i regjeringen er veldig opptatt av, fordi folkehelse er fundamentet for all annen helse i samfunnet. Flere har fått det tøft psykisk, mange har mistet viktig tilknytning til fellesskap i frivillighet og idrett, og her er det særlig frafallet blant unge som uroer oss. Og så vet vi at en del sliter med ettervirkninger etter covid i lang tid, og dette ser vi da tydeligere nå, når de fleste lever normalt. Min sterke oppfordring er at vi sammen tar denne utfordringen også, pandemieffekten etter pandemi, på stort alvor. Vi har stått gjennom pandemien sammen, og skal stå ut av den også sammen. Vi har som fellesskap stilt opp for dem som har blitt rammet, og vi skal fortsette å være der for hverandre. Pandemien har rammet oss ulikt, og mange som allerede hadde det vanskelig, har fått det tøffere. Derfor er en sterk appell at vi ser dem, stiller opp, og samtidig må vi som fellesskap være forberedt på at det kan komme nye nedturer. Derfor må vi i samfunnet vårt ha beredskap i sykehus, kommuner, på arbeidsplasser, i skoler og i familier. Det kan komme nye smittebølger. Det kan komme nye varianter. Viruset kan overraske oss og mutere igjen. Pandemien er uforutsigbar, det har vi sett før. Derfor har vi utarbeidet en beredskapsplan med ulike nivåer, som helseministeren vil si mer om. Men i dag kan vi altså gå ut og være sammen, uten å være redd for å komme hverandre for nære. Det er en god følelse og en fin inngang til denne helgen. Så da gir jeg ordet til helse- og omsorgsministeren. Vær så god, Ingvild. Takk. Og god dag alle sammen. Jeg tror nok det er flere enn meg som har blitt vant til å holde folk på armlengdes avstand. I starten så var jo det fordi at vi var redd for å bli smittet og redd for å smitte andre. Og så har det blitt en vane. Nå er det kanskje noen som skvetter litt hvis andre kommer for nære. Og kanskje noen av oss også har sett litt strengt på dem som kommer for nære. Så jeg er glad for at meteren i dag ryker, og at vi nå prøver å finne tilbake til normalen. På forrige pressekonferanse så sa jeg at nå skal vi ta hverdagen tilbake. Nå kan vi gjøre det vi vil, og ikke tenke på meteren, både i hverdagen, men også i helgen. Vi forlater nå meter og munnbind, og da står vi igjen med sunn fornuft og hensyn til andre.
Vi har blitt vant nå over lang tid til at staten har fortalt oss hva vi skal gjøre og hva vi bør gjøre. Nå går vi over til å bare ha råd og anbefalinger. Det betyr at staten ikke lenger sier hva vi skal gjøre, men fortsatt gir noen råd. Og de finner dere på helsenorge.no og FHI sine nettsider. I tillegg til rådene så har vi en generell anbefaling om å tenke selv og bruke sunn fornuft. Når vi sier at du bør være hjem i 4 dager når du har korona, så er ikke det til hinder for at man finner gode alternative løsninger på arbeidsplassene, dersom det er viktig og avgjørende for å holde hjulene i gang. Selv om meter og munnbind blir bort, og for de fleste av oss, så bør man også vise hensyn hvis du møter noen som fortsatt bruker munnbind. Som statsministeren sa, så gir vi egne anbefalinger for dem som har økt risiko for alvorlig sykdom, og vi må tenke på at noen nå står mer alene med fortsatt behov for smitteverntiltak. Viruset det er i stadig utvikling. Det er fortsatt veldig mye smitte rundt oss, og det er høyt sykefravær mange plasser. Det gir bemanningsutfordringer, blant annet på sykehus, i kommunene, i barnehager og på skoler. Vi må derfor fortsatt beholde kontrollen slik at sykefraværet i samfunnet ikke blir for stort, for å beskytte dere som er i risikogruppene, og for å sikre at alle skal få den helsehjelpen de har krav på, og det får vi til selv om vi åpner opp og fjerner tiltak. Det viktigste for alle nå, det er ta vaksiner som du blir anbefalt, og voksne bør teste seg ved symptomer. Hold deg hjem i 4 dager dersom du er voksen og tester positivt. Bli hjem hvis du er syk, og husk på at det finnes fortsatt andre sykdommer enn korona. Barnehagebarn og skoleelever trenger ikke teste seg og skal ikke være hjem om de ikke er syke. Det er mye vi har blitt gode på gjennom denne pandemien, og det er vi nødt til å ta med oss videre. Vi kan smittevern, vi har fått gode vaner for håndhygiene, vi har holdt oss hjem når vi har forkjølelsessymptomer og er syk. Det skal vi fortsette med. Men som dagene utenfor salen her, så blir jo livet lysere og lettere fremover nå. Jeg vil oppfordre til å bruke utestedene, restaurantene, teatrene, konsertsalene, dansegulvene, for der er det folk som har ventet på dere. Vi skal ta livet tilbake, leve mer som normalt, fylle opp den gode minnebanken og referanser til gode opplevelser. Og det er også viktig for den psykiske helsa vår. Jeg vil oppfordre til å gjøre noe aktivt hver dag. Gjør noe sammen med andre hver dag, og gjør noe som gir mening og glede. Men hva skjer så videre? Vi slipper jo ikke taket helt. Vi er nødt til å følge situasjonen fremover, både kapasiteten i helsesektoren og smittesituasjonen. Kommunene de må også ha planer som tar høyde for hvordan lokale utbrudd kan håndteres. Og selv om vi nå fjerner krav og forskrifter, så er, som statsministeren sier, pandemien ikke over. Regjeringen er opptatt av beredskap og arbeider derfor for å styrke denne. Vi jobber med en ny langsiktig strategi og beredskapsplan for å håndtere covid-19. En leve-med-strategi. Dette viruset vil være blant oss i lang tid. Sykehusene de skal ha planer, og de skal være klar for mer fleksibel intensivkapasitet og til å raskt kunne øke antall sengeplasser. Vaksinering vil fortsatt være viktig, og vi har allerede bestilt et stort antall doser fra både Moderna og Pfizer Biotech, som ved behov vil kunne levere vaksiner som er tilpasset nye virusvarianter. Vi har mulighet til å gjeninnføre koronasertifikat, innreiseregistrering og kontrollsenter for innreise hvis det skulle bli behov. Og alt dette her, det ligger som verktøy i verktøykassa om det igjen skulle komme nye virusvarianter eller vinterbølger.
Vi arbeider også med å etablere pakker med smitteverntiltak tilpasset ulike situasjoner og tiltaksnivå. Vi skal høre alle sektorer og sørge for at tiltakspakkene er godt kjent og gir forutsigbarhet om vi igjen må innføre tiltak, noe vi selvfølgelig helst ønsker å slippe. Vi opphever nå alle innreisetiltak, både innreiseregistrering og test før ankomst til Norge. En rekke andre land har fortsatt både innreisetiltak og nasjonale tiltak. Det er derfor viktig at de som reiser setter seg godt inn i hvilke krav som stilles i andre land. Mange land krever gyldig koronasertifikat for innreise og for å dra blant annet på konserter, utstillinger eller restauranter hos dem. Utenriksdepartementet de har tilrettelagt nettsider som kan være nyttig å bruke hvis du skal ut og reise. Jeg vil også benytte denne anledningen til å takke alle som har stått på gjennom denne pandemien. Og selv om pandemien ikke er over, så går vi nå mot lysere tider, ikke bare ut og det at vi får mer vårluft og lengre dager. Jeg håper at alle som har gitt så mye gjennom denne pandemien, vet og kjenner på at akkurat deres innsats har vært helt avgjørende i disse to årene. Det er en glad dag. Det er på tide å fylle opp minnebanken med andre opplevelser, mindre engstelse. Bruk sunn fornuft. Klem en venn. Det skal jeg gjøre. Og hvis det ikke er kamera i nærheten, så kan det hende at jeg også skal danse litt. Da tror jeg gir ordet til FOI og Camilla Stoltenberg. Jeg tror vi skulle begynne med Bjørn Gullvåg. Tusen takk, statsråd. Fra i dag er det enklere testanbefalinger. Nå skiller vi ikke lenger på om du er nærkontakt, husstandsmedlem eller ikke. Dette er jo begreper som den norske befolkningen er blitt godt kjent med gjennom pandemien. Det som gjelder nå for alle voksne, det er har du nyoppståtte luftveissymptomer, ta en selvtest. Testing av husstandsmedlemmer og tilsvarende nære som ikke har symptomer, avvikles. Selv om vi nå fjerner både meteren og munnbind i de aller fleste situasjoner, ønsker vi fremdeles å unngå for høyt sykefravær som skaper problemer for helsetjenesten eller andre kritiske samfunnsfunksjoner. Minner om at omikron for enkelte fremdeles kan gi alvorlig sykdom også. Derfor minner vi fremdeles om betydningen av vaksinering for å beskytte deg selv og andre mot alvorlig sykdom. Høy vaksinedekning bidrar også til mindre smitte og virker begrensende på sykefraværet. Fra i dag gjelder altså å holde seg hjemme i 4 døgn fra positiv test eller fra symptomstart frem til man har vært feberfri i 1 døgn. Anbefalingen om å holde seg hjemme i 4 døgn, som vi allerede har hørt, gjelder ikke for barnehagebarn og skoleelever, altså de fra videregående og yngre. Men disse anbefales fortsatt å holde seg hjemme de dagene som de er syke. Det er fortsatt grupper i samfunnet som er ekstra utsatt for koronasmitte. Og både statsministeren og helse- og omsorgsministeren har allerede vært inne på dette, men det er et veldig viktig tema nå. Jeg tenker naturligvis da på de som på grunn av sykdom eller medisiner har nedsatt immunforsvar. Det gjelder mange pasientgrupper i helsetjenesten som får medisiner som demper immunforsvaret, blant annet organtransplanterte, mange med kreft eller sykdommer som revmatisme og en hel rekke andre autoimmune sykdommer. Flere blant disse har på grunn av behandlingen de har hatt begrenset effekt av vaksinen og har større risiko for alvorlig forløp hvis de blir smittet av korona. Dette kan gjelde opp mot 200 000 mennesker i Norge, både voksne og barn. Hvis du møter mennesker med munnbind i butikken, vil det derfor være hensynsfullt å holde ekstra avstand til disse hvis du ikke får annen informasjon. Jeg vil også oppfordre skoler og arbeidsgivere til å være ekstra oppmerksomme og tilrettelegge slik at mennesker med høyere risiko blir godt ivaretatt de nærmeste ukene. Vi er nå i en fase i pandemien hvor mange blir smittet, men få blir alvorlig syke. Likevel har det vært en betydelig smitteøkning i kommunale institusjoner og sykehjem de siste ukene, og driften kan bli utfordret hvis mange ansatte blir syke samtidig. Befolkningen må være
forberedt på at det de nærmeste ukene kan bli vanskelig å opprettholde tjenestenivået I kommunene på det nivået som vi vant til. Det laget en veiledning for hvordan helse- og omsorgstjenesten I kommunene bør prioritere hvis kapasiteten ikke tilstrekkelig. I sykehusene det nå avtagende press på intensivavdelingene, men det noe økning av innlagte med covid-19 på andre avdelinger. Og nå innlegges mennesker I sykehusene både for og med omikron. Hvis du får symptomer på covid-19, anbefales at du tester deg. Og det mulig nå å få selvtester I kommunene der du bor. Vi har god tilgang på selvtester til de som trenger det. Kommunene har rapportert at det totalt sett nå finnes omkring 9 millioner tester på de kommunale lagrene. Og denne uka så sender vi I tillegg ut 8,2 millioner tester til kommunene. Likevel så kan det være enkelte kommuner som opplever å ha knapphet på tester. Da jeg ordet videre til direktør Camilla Stoltenberg I Folkehelseinstituttet. Takk og god formiddag. I inneværende uke det innlagt flere nye pasienter enn I forrige uke. Økningen ca. 40% sammenlignet med samme tidspunkt I forrige uke. Den økningen tror vi at vi vil se I ukene fremover også. Hvor lenge vi ikke sikre på. Det fortsatt betydelig smittespredning, og mange spør hvor vi befinner oss I vinterbølgen med omikron nå. Hvor nær vi toppen? Svaret at dette vet vi ikke nøyaktig, men vi tror vi nær smittetoppen. Den kan være passert enkelte steder I landet, men ligger foran oss andre steder, og nasjonalt tror vi ikke at vi har nådd den helt ennå. Virkningene av smittespredningen vil toppe seg etter at smitten har begynt å gå ned. Det gjelder sykefraværet, sykehusinnleggelser, respiratorbehandling og dødsfall. Sykehusene og kommunene forberedt og mener de kan håndtere det, og I en godt vaksinert befolkning omikron mindre farlig for hver enkelt enn delta og de andre variantene vi har opplevd. Derfor mener vi at det ikke noen klare fordeler med å skyve epidemien ut I tid, men vi skal gjennom den. Men vil pandemien være over etter vinterbølgen? Nei, pandemien pågår for fullt I verden, og mange fortsatt hverken vaksinert eller smittet. Epidemien I Norge over med dette? Det vet vi ikke svaret på. Først skal vi håndtere utfordringene som følger vinterbølgen, og mange står fortsatt I en krevende situasjon med håndtering. Så kan epidemien I Norge være over, I hvert fall for denne gang. Men koronaviruset kan komme tilbake I nye bølger med kjente og med nye varianter. Derfor må hele samfunnet, og særlig vi som har ansvar for beredskap, være forberedt på andre muligheter, andre scenarioer hele tiden. Og vi må lære av de to siste årene, slik at vi kan gjøre det bedre hvis og når det kommer nye bølger eller nye varianter. Også dette haster. I dag vi glade for å få frihet fra tiltak, men vi skal ikke ta fri. Takk. Da går vi over til spørsmål I plenum, og da det først NRK, og også I dag så det to spørsmål per redaksjon. Etterpå kan TV2 gjøre seg klar. Takk for det, Petter Svår fra NRK. Ja, først et spørsmål om timing. Vi står jo her på en lørdag formiddag. Allerede på onsdag fikk regjeringen råd fra FHI om at vi egentlig kunne gå tilbake til en normal hverdag uten at det ville få store konsekvenser. Da var dere opptatt av å legge fram en havvindsatsing. Torsdag var helseministeren på reise I utlandet, og fredag var statsministeren på reise I utlandet. Kan dere forsikre oss om at tidspunktet for denne gjenåpningen ikke har vært av liksom beleilighetshensyn for deres reiseplaner, når mange for eksempel har måttet holde stengt nå I går kveld og mistet omsetning på grunn av det? Det vil gjerne jeg svare på. Det spørsmålet, Petter Svår, har vi fått ved hver anledning. Kunne man ikke handlet på det ene rådet som kom tidligst? Slik jeg hører nå kollegene som har jobbet I regjering og I departement og I fagmyndighetene, så ble de siste avgjørelsene tatt I 8-tiden I går kveld. Jeg var I Frankrike I går på en internasjonalt møte, var I kontakt med Oslo flere ganger I de løpende vurderingene som ble gjort. Hadde dette vært klart, så hadde det selvfølgelig vært ingen
hindring for at dette var blitt tatt ut på torsdag eller fredag, men vi har lagt vekt på å gå grundig inn I det faglige grunnlaget og gjøre det som også fagbundetene sier, vi må gjøre den politiske vurderingen. Og her det jo ulike elementer I dag, meteren, munnbind, særlig dette spørsmålet I forhold til isolasjon, krever grundig gjennomgang og vurdering, råd, anbefaling, krav. Så dette skal være på en grundig måte hvor vi altså må tåle å stå imot forventningene til at det kommer raske nyheter. Så det å kalle inn til pressekonferanse klokken 9 I går kveld, det hadde vært litt sent på en fredag. Så ble det 10 lørdag morgen, og vi lar tiltakene gjelde fra klokka 10. Så håper vi det gir mulighet til å tilpasse seg det så fort som mulig. Så leser jeg også svarene fra helsedirektoratet, hvor det jo ser ut til at dere, I hvert fall alle deres motforestillinger her, ikke helt I hensyn tatt, og dere har jo vært litt skeptiske også til, eller I hvert fall hatt mange motforestillinger mot, og advarsler mot dette med å fjerne isolasjonsplikten. Kan du si litt, Gullvåg, om hvor stor risiko man egentlig tar nå? For det jo det som spørsmålet, hvor stor risiko man vil ta inn I den smittebølgen som man ikke helt vet hvor stor blir, som kan være foran oss? Jeg vil kanskje ikke bruke nøyaktig de samme ordene som deg, at vi har vært skeptiske, men det vårt ansvar å synliggjøre risiko og drøfte risiko. Og derfor så vil en del av vår besvarelse være nettopp de drøftingene, men vi støtter oss, eller vi støtter opp om det, den hovedretningen som nå tatt. Det som naturligvis kan diskuteres, det nøyaktig hvordan overgangen når det gjelder isolasjon og være hjemme når man syk, hvordan den skal gjøres. Og det ingen som har objektive tall på hvilken risiko som tas I forbindelse med den overgangen. Vi ga en anbefaling om fortsatt isolasjon. Regjeringen har falt ned på å beslutte at man bør være hjemme, eller anbefale at man skal være hjemme, hjemme I 4 dager. Og det veldig liten forskjell egentlig mellom disse, men det en nyanseforskjell. For det litt strengere det der å være isolert hjemme enn det å være hjemme. Så, men noen objektive tall har jeg ikke på dette. Så her det om å gjøre å bruke sunt skjønn og vurdere samlet risiko. Men jeg vil understreke at helsedirektoratet fullt og helt slutter seg opp om hovedtrekkene I det som nå gjort. Vi mener det riktig ut fra den situasjonen som vi nå I. Da det... At vi har satt på 17. februar som det datoen vi ville gjøre en ny vurdering, og nå gjør vi den 12. Så vi har lagt vekt på å gjøre dette så raskt som bare mulig. TV2, vær så god, og deretter NTB. Ane Rostad Stockholm I TV2. Hei. Hvordan forventer dere egentlig utviklingen av sykefraværet nå som dere fjerner så mange tiltak? Vi vet jo blant annet at denne Holden-gruppen, ledet av Steinar Holden, har ønsket å fjerne isolasjonskravet av hensyn til samfunnsøkonomiske konsekvenser. Hvordan forventer dere nå at dette vil bli fremover? Jeg kan jo bare si et ord på dette først, da, at vi har jo da fjernet dette som krav. Det ikke forskriftsfestet, men det en anbefaling som jo basert på slik vi oppfatter I regjeringen som vanlig folkehelseråd, at ved en slik sykdom så det å være hjemme 4 dager klokt. Og så understreker vi det som jo et vanlig, tror jeg, godt norsk erfaringsråd, at du skal være frisk uten feber et døgn, uten å ta febernedsettende midler, så kan du gå tilbake på jobb. Men som jeg sa flere ganger I mitt innlegg, at sykefraværet høyt. Vi anser at det håndterbart, men det vil jo være veldig opp til hver enkelt arbeidsplass å gjøre en vurdering av det. Hvor mye smitte har de hatt? Hvor mye smitte kan de leve med? Det gjelder arbeidsplasser over hele landet, av dem det jo mange. Og så følger vi særlig med på et visst antall det vi kaller kritiske funksjoner I samfunnet, hvor vi som myndigheter følger med fra uke til uke at vi har kapasitet. Men for sykefraværets utvikling, jeg vet ikke, Camilla, om du vil... Jeg kan godt kommentere det. Altså for det første så har vi fått rapporten fra Holden-utvalget samtidig som dere omtrent, så det har ikke vært veldig mye tid til å gå inn I detaljene der. Men det en fleksibilitet som skapes ved at man går over til anbefaling, som gjør at det går an å ha vurderinger av om 4 døgn det rette. Fordi det ikke et pålegg, så blir det mulig å tilpasse det til den enkeltes situasjon, hvor syk man blant annet. Og
til den arbeidsplassen man skal gå på, eller den, de aktivitetene man skal være med på. Så sånn sett så tilfredsstiller det, tror jeg, langt på vei det Holden-utvalget, eller Holden-gruppen etterlyser når det gjelder mulighet for å ta ned det unødvendige fraværet, for å stå igjen med det nødvendige fraværet som handler om sykdom hos den enkelte og høy risiko for smittespredning. Jeg vil si at akkurat i spørsmålet om 4 dager isolasjon så har jo etatene delt seg litt, og i tillegg så har Holden-utvalget noen vurderinger som vi jo har sett på, så her har jo Helse- og omsorgsdepartementet også måttet ha gjort vurderinger og sammenstille disse anbefalingene. Og når vi sier at du bør være hjemme i 4 dager når du har korona, så sier vi også at det er ikke til hinder for at man kan finne løsninger lokalt på arbeidsplassen når man har behov for å holde virksomheten i gang. Så det er jo det som er forskjellen nå i den lettelse vi gjør. Og så er det også viktig å si at en god del som får korona, som ikke er i risikogruppa og risikerer alvorlige forløp, de blir også fortsatt ganske syk og får feber i flere dager. Så her har vi gjort en balanse og vurdert de ulike hensynene. På hvilken måte vil dere si at situasjonen er annerledes nå enn da Solberg-regjeringen sto her i høst og åpnet landet igjen? Hvordan planlegger dere, eller hvordan tenker dere at vi kan unngå å havne tilbake i samme situasjon? Jeg vil egentlig ikke gjøre meg til dommer over hva som var vurderingene som regjeringen gjorde da. Nå er vi nå, og det vi har lagt vekt på er at vi kan nå gå tilbake til en normal hverdag. Vi kan oppheve de tiltakene som folk har levet med helt inntil nå, meteren og munnbind, gjøre lettelser på dette med karantene. Men jeg har vært opptatt av at vi ikke nå bruker ordet feiring, for det er faktisk ikke noe som er over. Pandemien er her. Camilla Stoltenberg har redegjort for at vi har smitte som fortsatt er her, sykehusinnleggelser som går opp, sårbare mennesker som er urolige der ute. Vi så en meningsmåling som viste at det var ganske mange som var urolig for at tiltakene forsvant. Det forstår jeg, og det skal vi ta hensyn til. Derfor så er jo undertonen her at vi skal følge veldig, veldig nøye med og ha beredskap. Og nå gjør jo helseministeren et veldig grundig arbeid med sitt lag for å ha beredskapsplaner som gjør at vi kan ta dem i bruk hvis det kommer nye utfordringer, at vi da ikke begynner fra start igjen, da kan vi ha tilpassede virkemidler. Men det er jo grunn til å glede seg for at man nå kan gjøre ting som tidligere har vært begrensninger på. Det skal ikke jeg frata noen. Men jeg er opptatt av at bildet av en feiring og et budskap om at nå er det over, og vi bøkker beredskap, som jeg tror mange hadde med seg inn i september, det ønsker jeg veldig klart ikke. Takk. Da er det NTB, og deretter kan VG gjøre seg klar. Det er Fredrik Moen Gabrielsen fra NTB her. Ta opp det du sa sist der om feiring, fordi jeg vil bare klargjøre. Kjerkol, du sier at vi skal danse og klemme, og så Støre, du gikk ut i går og sa at vi må holde det litt nede, likt nøkternt, ikke så mye dansing. I høst så sa partikollegaen deres, Raymond Johansen, at vi skulle kjøpe hodepinntabletter, fordi nå skulle vi virkelig feire. Så jeg bare lurer på de som vil ut på byen i dag, og hvordan skal man feire dette? Et eksempel på at politikerne skal bestemme mindre i den enkeltes liv. Så når vi gir råd og anbefalinger, så er det med tanke på at vi skal ivareta alle sammen. Men hva den enkelte skal gjøre, er vi også veldig opptatt av at den enkelte skal ta ansvar for. Når statsministeren sier at vi ikke gjenåpner med konfetti og fyrverkeri, så er jo det fordi at da kan det oppfordres som en veldig klar oppfordring fra myndighetene til å gå ut i gatene og feire. Det er jo ikke lurt da, for det er jo veldig mye smitte i samfunnet, så det er en oppfordring om at folk må gjøre vurderinger selv, og at det er mindre pekefinger nå, men mer egne vurderinger. Altså, jeg vil jo anbefale Raymond Johansen å alltid ha hodepinetabletter klar for enhver situasjon, men jeg har lyst på å si at jeg hadde et besøk til Stovner bydel i forrige uke, som der bydelen har gjort et veldig viktig arbeid med å samle inn kunnskap, hvordan går det med de som har hatt korona. Og da får vi et bilde at mange av dem sliter med ettervirkningene av korona. Det er også en grunn til at de av oss som ikke har hatt det, vi må jo nå leve livene, og jeg tenker meg det er 1, 2 og 3 ting jeg ikke har gjort til nå, som jeg nå kan begynne å gjøre mer naturlig.
men å ta hensyn både til dem som ikke kan det, fordi de fortsatt sliter med sykdommen, og den gruppen I samfunnet som fortsatt urolig for smitten, og helsedirektøren har gitt uttrykk for noen av dem som har immunforsvar som ikke tåler det, så mener jeg det en del av solidariteten I samfunnet vårt at vi gjør dette nøkternt. Og jeg har også lyst på å si at når du ser på samholdet som vi har vist gjennom dette med veldig sterke tiltak, så mener jeg at jeg enig med det helseministeren sa. Alle de som har stått I førstelinja skal vi nå tenke på og takke. De står der fortsatt. Fortsatt står det folk og behandler folk med covid. Men det andre jo det at vi har båret dette sammen. Se ut I verden nå, hvor det altså store protester, demonstrasjoner og vold I kjølvannet av koronatiltak. Vi har hatt en levende debatt hos oss også, men vi har stått sammen. Og da tror jeg i den ånd så det også viktig at vi nå tenker på de som fortsatt sårbare, og de mange, I en situasjon med veldig mye smitte. Mm. Og så, da tiltakene ble innført for cirka 2 måneder siden, så stod dere her og sa at tiltakene måtte til før jul, fordi at unngå press på helsevesenet ble sagt hyppig. Og Camilla Stoltenberg, du nevnte jo også at det har vært en økning I antall innlagte, og dere forventer en fortsatt økning fremover. Nå slippes jo alt opp, så på en måte, hva annerledes I det vurderingsgrunnlaget nå, med tanke på presset på helsevesenet? Tåler vi det nå mer enn for 2 måneder siden? Skal jeg svare? Det jo hele tiden noe vi må følge med på. Men vi jo der nå I pandemien at konsekvensene av tiltakene gir verre resultat enn om vi ikke har hatt dem. Og det derfor vi letter. Vi står I en situasjon nå hvor vi forventer økt smitte. Om vi oppe I toppen eller over den, det skal FHI få lov til å svare på. Men det masse smitte, og det også noe av bakgrunnen for at vi gjør de her lettelsene. Så var det jo mye større usikkerhet I desember. Vi visste ikke om omikron ville gi et mer alvorlig forløp, eller om den ville gi det samme type sykdomsforløp som delta-varianten, som da også vi hadde stigende smittetall på, og regionale tiltak for Oslo-området på grunn av delta. Nå vet vi mye mer. Vi vet at omikron ikke gir et alvorlig forløp. Vi har 2,7 millioner flere nordmenn som har fått den tredje oppfriskningsdose. Men det jo også viktig for oss å si at sykefraværet blir høyt, og at det kommer til å gi utfordringer I veldig mange sin hverdag det også. Men det likevel riktig å gjøre lettelsene, fordi at konsekvensen av tiltakene også negativ der vi står nå. Har det noen andre noe å legge til på det? Kanskje Camilla sier litt om smittetoppen? Jeg tror egentlig jeg har sagt det jeg har å si foreløpig, men nei, jeg kan bare bekrefte at den store forskjellen at vi nå vet at det lavere risiko for hver enkelt I alle aldersgrupper, selv for de som hadde veldig lav risiko fra før, og de som hadde høy risiko fra før. Så det det aller viktigste, og så det da den økte vaksinasjonsdekningen, særlig med oppfriskningsdose, men også med første og andre dose. Og så det at kommunene og sykehusene bedre forberedt og varsler om det og følger nøye med på det. De har sørget for å være forberedt på de innleggelsene og det sykefraværet som kommer. Det blir sikkert en utfordring og en utfordring enkelte steder, men det lettere å håndtere det uten tiltak. Så det å ha mer, den vanlige måten å håndtere det på, det virker bedre. Befolkningens oppslutning om alle tiltakene, vaksineringen, som gjør at vi nå I Norden ser ut til å kunne være tidligere ute med betydelig gjenåpning enn veldig mange andre land I verden. Så vi skylder fremdeles befolkningen en stor takk. Da det VG og deretter Aftenposten. Hei, Line Fausko I VG til statsministeren. Dere har fått råd fra helsemyndighetene fortløpende de siste ukene, og det lite som har endret seg I smittesituasjonen, og faktisk så har jo intensivtallene bare fortsatt å gå ned. Hva det som gjorde at dere ventet til I dag med å lette på de siste tiltakene? Ja, dette jo kanskje et litt kjedelig svar, da, men det det som heter en samlet vurdering.
og at vi må se på utviklingen over noe tid. Nå tror jeg nummereringen av de rådene vi får fra folkehelsemyndighetene oppe I et høyt hundretall, altså mange hundre råd fortløpende. De kommer inn, vi har Holden-utvalget som også gjør sine vurderinger. Så det jo å se dette an over tid. Vi ser altså smittetall som går kraftig opp. Vi ser sykehusinnleggelser som går opp. Camilla Stoltenberg sa 40% økning. Det store tall. Men intensivtallene har altså vist det ikke å øke, tvertimot gått litt ned. Det gir en helhet. Og så må man se det litt sånn dag for dag. Dette noe som plutselig brått kan snu? Og det finnes jo muligheter for at vi kan få et nytt, mer urovekkende bilde. Men når vi har sett dette over tid, så har vi trygghet for å konkludere sånn som vi har gjort I dag. Og som sagt, vi hadde gitt oss selv til 17. Så jeg var veldig forberedt på å stå på det, at vi skal ha en uke til for å følge utviklingen. Men vi har også valgt å si at nå vet vi nok, og vi skal ikke gjøre det lengre enn vi mener absolutt nødvendig. Det jo det de sier, at dere har valgt å vente og tatt en beslutning på det. Og man, for to måneder siden så stengte dere jo landet, og allerede da begynte jo signalene fra Sør-Afrika å komme om at det var mildere. Og siden har jo de signalene blitt bekreftet gjennom studier og erfaringer fra andre land. Storbritannia valgte å ikke stenge, så kunne egentlig folk da sluppet å leve under så strenge tiltak så lenge, I hvert fall at dere hadde sluppet opp for en måned siden eller to uker siden? For det første så, la meg si noen ting om det. Bare på ordbrukene, vi har ikke stengt ned Norge. Det har vært tiltak som har vært inngripende, men det har vært lagt vekt på at de skal være slik at samfunnet kan fungere så normalt som mulig. Så har vi jo fortløpende gjort justeringer, så vi har lettet opp I tiltak slik vi har funnet det riktig å gjøre underveis. Og så mener jeg at vi må, som har vært linjen fra forrige regjering og nåværende regjering, basere oss på det kunnskapsgrunnlaget våre beste fagmyndigheter gir. Og som jeg har lært dem å kjenne, at de gjør grundige studier av de norske forløpene, og de følger nøye med på de internasjonale forløpene, også de som kom fra Sør-Afrika. Jeg sitter jo sammen med den sørafrikanske presidenten og leder mobilisering av ressurser til vaksiner som kan gå til land I utvikling. Så vi har kontakt med Sør-Afrika for å lære av dem også underveis. Så skal vi jo oppsummere de tiltakene som tatt. Koronakommisjonen som sitter nå gjør sine vurderinger. Det skal også være en evaluering av hva som har skjedd etter 31. oktober. Og da får vi komme tilbake og se om burde man ha gjort ting tidligere eller senere. Det skal ikke jeg gi svar på nå, men jeg kan bare si at vi har virkelig brukt all vår kunnskap og all vår tankekraft til å treffe de riktige tiltakene tilpasset den situasjonen som har vært. Men jeg vet ikke om Folkehelseinstituttet har kommet til at man burde gjort annerledes for 1, 2, 3 og 4 uker siden, Camilla. Nei, tvert imot så det jo slik at vi har hele tiden hatt lettelser siden midten av januar. Og jeg tror kanskje at de har vært litt lite synliggjort. Det har vært betydelige lettelser fortløpende fra ca. 13. januar det vel, da det var den første lettelsespressekonferansen. Og det har vært, om ikke hver dag, så I hvert fall hver uke ganske betydelige lettelser hele den perioden. Så samlet så det jo ikke slik at det I dag lettelsene skjer etter at man innførte inngripende tiltak I midten av desember. Det den avsluttende runden nå. Så det må ses I sammenheng. Og så ligger vi litt etter Danmark, som jo både har hatt noe bedre overvåkning enn oss, og som også har ligget foran når det gjelder smittespredning. Og så har vi valgt å gi råd der vi, hva skal jeg si, vi vet at vi kommer til å feile, og at vi ettertid kan si at dette kunne vi gjort tidligere, men gitt det vi har visst til enhver tid, med den store usikkerheten vi har hatt til enhver tid, så velger vi nok ofte å legge oss på å være litt forsiktige, ikke mye, for det bør vi ikke være, men heller risikere å feile litt på den forsiktige siden, framfor den dristige siden. Storbritannia valgte annerledes, og det har gått bra, og det har vært veldig viktig for våre vurderinger å se at det har gått bra. Men det betyr ikke at de ikke har høy dødelighet, betydelige belastninger, og mye å håndtere også de I denne omikronbølgen. Takk. Da det Aftenposten, og så kan Dagbladet gjøre seg klar etterpå. Ole Alexander fra Aftenposten. Du sier større til VG at vi ikke skal markere det som en feiring. Hvor lenge synes statsministeren det rimelig å formane om hvordan vi skal oppføre oss I helgene?
Nei, jeg sier fritt fram. Gjør det du mener klokt. Men det mitt ansvar også å formidle det bildet vi har der ute. Som helseministeren sa også, at det egentlig en stor lettelse at vi nå ikke skal ha en mening om hva du gjør i ditt hjem, hvor mange du samler til middag, til og med hvordan du håndterer en sykdom. Vi gir en anbefaling basert på folkehelseråd. Du avgjør sunn fornuft. Og selvfølgelig klemming og dansing og gå ut og utliv, ditt valg. Nå det ikke restriksjoner på det. Men fortsatt det en høy smittesituasjon, og jeg mener at vi som regjering har ansvar for å se de som også fortsatt sårbare. Og derfor mener jeg at den nøkteren linje, den både norsk og kjent, og kan føre til både OL-gull og gode tilstander i samfunnet. Og så vi forberedt på at det kan komme nye varianter allerede til tidlig sommer eller ute på høsten. Når så mange vil bli smittet av omikron og på en måte få en immunitet, det sannsynlig at en ny variant kan gjøre at man får bruk for disse fem tiltakspakkene som Kjerkol har bestilt, med liksom at vi må stenge skoler for eksempel for enkelte elever? Vi må være i beredskap hele tiden. Det kan komme en ny variant i morgen. Det har vi jo sett. Da omikron kom, så var det ikke slik at vi hadde ventet at det skulle skje akkurat da. Og den kommer på toppen av en delta-bølge. Så vi må være forberedt på det når som helst. Og så vil jo både vaksinasjon og smittespredning øke immuniteten i befolkningen, slik at vi bedre beskyttet mot alle varianter som ligner tilstrekkelig på de vi har vært utsatt for allerede. Og så vil det kunne oppstå varianter som da ligner mindre, slik for så vidt omikron gjorde, men likevel har det vært god beskyttelse av vaksiner. Hvis de ligner mindre, så blir det jo viktig om de veldig alvorlige eller ikke. Så vi skal være forberedt på dette absolutt hele tiden. Hvorvidt tiltakspakkene vil bli tatt i bruk eller ikke, er jo avhengig av den situasjonen som oppstår. Da må man jo også se hvor godt de passer til den situasjonen. Vi har svart på disse tiltakspakkene med utgangspunkt i en bestilling som gir en beskrivelse av ting man kan forestille seg kan komme til og komme til nytte. Men vi har sett tidligere når man har laget den type skjematiske forslag til tiltakspakker, at de alltid vil tilpasse situasjonen, og det en selvfølge. Men de kan vel likevel være nyttige som en slags illustrasjon på hva som kan være aktuelt. Ja, kan jeg bare følge kjapt opp der. Forskerne på UiO, Gunnveig Ødeland blant annet, hun sier at hun tror ikke at Anders Brukland har sagt at siden så mange blir smittet nå, så det veldig lite sannsynlig at vi vil på en måte reagere på for eksempel omikron eller delta, siden så mange har god immunitet. Kanskje du også tror litt stolt meg? Hva tror du? Jeg hørte hva du sa, så at vi vil, hvis vi får en ny bølge med... Nei, hvis det kommer en ny variant, så vil så mange ha gjennomgått infeksjon og ha så god immunitet at det veldig lite sannsynlig at vi vil få en variant som vil plage oss på samme måte som omikron har gjort da. Jeg ikke uenig i det, og derfor så vi akkurat det samme jeg sa, at hvis vi får nye varianter som ligner tilstrekkelig, så vil vi være veldig mye bedre beskyttet enn tidligere når vi fikk nye varianter. Men vi må også være forberedt på det mindre sannsynlige, eller lite sannsynlige, for vi har sett at lite sannsynlige ting, eller overraskende ting i hvert fall, har skjedd, og at de også kan skje på tidspunkter der vi ikke venter dem. Så det var mitt poeng egentlig. Jeg vurderer da ikke sannsynligheten. Det er mer sannsynlig, sannsynligvis, at vi får varianter som vi bedre beskyttet mot enn vi ville vært tidligere, men det andre kan også skje. Hvis jeg kan få tilføy, så mener regjeringen at de her tiltakspakkene kan være en god måte, et verktøy å ha i verktøykassa, hvor vi også høster av den kunnskapen som de ulike sektorene har utviklet gjennom pandemien. 2 år er veldig lenge, og vi mener det viktig for å opprettholde tilliten mellom myndighetene og sivilsamfunnet, at vi også involverer de sektorene som har vært berørt av smitteverntiltak med veldig kort varsel, i det arbeidet som skal gjøre oss forberedt for nye hendelser, hvor ting kanskje må skje raskt. Så det er også et formål med de her tiltakspakkene.
Beredskap er jo noe du kan opparbeide når det er rolige dager, og da finner ressursene hverandre også raskere når krisen kommer, sånn at vi ikke starter på null hver gang det skjer endringer i pandemien, som jeg tror mange har opplevd gjennom høsten, etter først en gjenåpning, så økning i antallet delta, økning i smitten på delta-varianten, og så omikron med mange ukjente faktorer. Så vi mener det her vil være en god beredskapstenkning. Da er det Dagbladet sin tur, og til slutt Nettavisa. Frode Andresen i Dagbladet. Er et spørsmål til Støre. I sted så sa du at vurderingene pågikk helt til klokka 8. I går kveld, og da lurer jeg på hvordan vurderingen var det som var så vanskelig at han pågikk så lenge? Ja, altså klokka 8 satt jeg på flyet, så de som jobbet klokka 8 skal få svare på det, Ingevild. Jeg kan svare også. Her har jeg lyst til å si at selv om både jeg og statsministeren har vært på reise, så har vi vært på reise i land med god internettdekning. Så det har vært et løpende arbeid. Vi har fått besvarelser fra både FHI og HDIR, og også Holden-utvalgets vurderinger. I en del spørsmål som er av en viss betydning, blant annet spørsmålet om isolasjon i 4 dager, så har jo besvarelsene spriket litt. Så det har vært en kontinuerlig prosess helt fram til klokka 8 i går kveld, hvor vi fikk gjort de siste avklaringene. Så jeg bare sier at i 6-tiden i går, da jeg da var i Brest i Frankrike, så hadde jeg kontakt hjemover om akkurat dette tema. Avveiningene som man da nærmet seg på dette med råd, anbefaling, isolasjon. Og som helsedirektøren godt har sagt her, det var litt ulike vurderinger, og det er regjeringens ansvar å gjøre de vurderingene. Og det var nok det spørsmålet vi da brukte lengst tid på. Men når det i hvert fall har pågått i over et døgn etter helsedirektoratet levert faglig grunnlaget for både dem og FHI, så lurer jeg på om dere kan forklare hvordan en sånn arbeidsprosess foregår, og avklare om deres reiser i det hele tatt har kunnet ha forsinket den prosessen. Jeg kan jo prøve da, i og med at besvarelsene kommer til mitt departement. Det er jo ofte sånn at vi har dialog med etatene våre om besvarelsene deres. Hva har dere tenkt her? Hvorfor har dere tenkt det sånn? Og det er en helt nødvendig del av prosessen. I tillegg så har nå i hvert fall jeg deltatt på morgenmøtene i departementet som normalt, selv om jeg har vært på reise med EUs helseministre. Det har også vært pandemirelatert arbeidet med, som skjer i EU nå, med en felles helseunion, hvor man løfter beredskap. Så pandemi har stått på dagsorden også på de møtene. Men det er løpende vurderinger når vi får besvarelser fra flere hold. Og da må vi bruke de timene døgnet har til rådighet, og det har vi gjort også denne gangen. Hvis jeg kan bare legge til, regjeringen satt samlet på torsdag. Og i den, bare for å vise litt hvordan saksgangen går, da, rådene kommer til helsedepartementet, de gjør sine vurderinger, og så kommer statsministerens kontor inn, og flere andre fagdepartementer. Dette har jo berørt skolene, det har berørt justissektoren, reiseråd, Svalbard, mange spørsmål som vi da må ha fagmyndighetene inn på. Så det er den prosessen som går, og som har gått seg veldig godt til. Og jeg opplever i hvert fall at det er en prosess hvor det ikke kastes bort noe tid. Jeg har fortsatt med meg det at i helsedepartementet så sover de fort. Og det kan man jo forstå, det er slik at jeg håper de får noe tid til å sove mer, men en håndtering av mye arbeid er at du må faktisk sove fort. Og det er det noen av oss som har tatt lærdom av. La meg også legge til at vi kanskje oppfatter at i hvert fall deler av pressen har tenkt at rådene går på en måte direkte fra oss i underliggende etater til regjeringen. Det gjør de jo ikke. Og det ville vært en uforsvarlig sakshåndtering, for departementene må gjøre dette, og de må jo få lov til å bruke noe tid på å reflektere over de innspillene som de har fått. Jeg er faktisk veldig imponert over den hastigheten som departementene har klart, spesielt denne gangen. Det har jo tatt knapt et døgn å få prosessert dette gjennom hele departementsapparatet, og også på høring da, i andre departementer. Så det er ganske imponerende, den innsatsen som er gjort. Da er det Nettavisa. Du får ha med Dagbladet.
kan sitte og se på hvordan arbeidet foregår. Gjennom sånn enveisspeil. Minutt for minutt, ja. Mario Torres, Nettavisen. Hvor sikre er vi egentlig på at det ikke blir en runde tre? Så vi hadde en gjenåpning 25. september og nå 12. februar. Dette blir til fagmyndighetene. Hvor sikre, eller eventuelt usikre, er vi på at vi ikke må innføre nye tiltak en gang til senere? Var det til fagmyndighetene? Ja, ja. Ja. FHI kan svare på det. Vi kan godt begynne i hvert fall. Vi kan aldri være helt sikre på det, men vi er så sikre på at dette er mer hensiktsmessig, en mer hensiktsmessig måte å håndtere den aktuelle situasjonen på. At det er all grunn til å gjøre det på denne måten. Fordi at vi så at restriksjonene var ikke hensiktsmessige i en situasjon der vi har en så godt vaksinert befolkning og en så vidt lite alvorlig variant. Igjen gitt den immuniteten vi har i befolkningen og den kapasiteten vi har i helsetjenesten. Så nei, vi kan aldri være helt sikre på det. Det er jo fordi vi har beredskap også for ting som vi ikke tror vil komme til å skje, men som kan skje. Kan, hvis jeg får lov til å si til Nettavisen at etter å ha fulgt pandemien som bestefar, pappa, enkelperson, opposisjon og nå i regjering, så synes jeg noe av det mest troverdige med våre fagmyndigheter er at de har vært ærlige på det de ikke vet. Og de har vært ærlige på hva som er sikkert og hva som har ulik grad av sikkerhet. Det tror jeg vi alle blir tryggere av å vite. Og denne pandemien har jo vist, og historien om pandemier og epidemier er jo at de følger ikke en fasit. De har overraskelser på lur, og det har vært nå. Og vi har jo sagt det veldig klart i dette innlegget i dag, helseministeren og jeg, at vi er forberedt på at vi kan få overraskelser igjen. Så det må vi ta med når vi nå også kan glede oss over at vi kan leve mer normalt. Og så er det et spørsmål om isolasjons... nå er det en anbefaling. Altså, nå skal det gå fra en forskrift til en anbefaling. Hvor syk må man være for å egentlig holde seg hjemme? Altså, jeg kan jo snakke for meg selv. Jeg hadde jo en dag i januar, starten av januar, hvor jeg var litt lett for selv det en dag, så jeg 5 dager jeg bare tegnet fyrstykkmenn og tjenet meg. Liksom, fordi, men da måtte jeg være hjemme, for det er lovpålagt. Men hvor syk skal man egentlig være for å holde seg hjemme? Det er jo en balanse her som det er viktig å ivareta, fordi at, og da har vi også gjort et skille mellom voksne og barn, sånn at for eksempel barnehagebarn som tester positivt, men som ikke har symptomer, kan gå i barnehagen. Det er jo viktig at man tester på symptomer, at det er sykdommen som avgjør om du er hjem eller ikke. Og hvor syk du blir, det ser vi er individuelt. Det er en balanse her gjennom å også beskytte dem som får en litt tøff uke med feber og hodepine og er skikkelig dårlig. Og derfor er det en anbefaling om 4 dager. Og så vil jo fagmyndighetene gjøre vurderinger om det her fortløpende. Og kanskje lenger fremme så er det her en vanlig sesongsykdom. Det blir en faglig vurdering. Så langt er vi ikke nå. Det er fortsatt en allmennfarlig smittsom sykdom. Og da har vi gitt en anbefaling om at du skal være hjemme, ikke isolasjon, som har vært forskriftsfestet tidligere. Og vi har også presisert at her er det viktig at arbeidsgiver også gjør egne vurderinger sammen med lokale tillitsvalgte. Da får man som regel de beste løsningene, for det kan være virksomheter som har behov for å holde hjulene i gang, og særlig Holden-utvalget har problematisert det her i sine råd og anbefalinger til oss. Men bare legge til, hva hvis man tester seg med en hurtigtest hjemme, og man er asymptomatisk, altså man er frisk, men man tar bare en test fordi man har vært i nærkontakt, og den er positiv, hva skal man gjøre da? Nå sier vi jo at du skal teste på symptomer, og det å bestemme om folk likevel ønsker å teste seg, det blir opp til deg og alle andre. Men vår anbefaling, vårt råd, det er å teste deg hvis du har symptomer. Takk. Da er denne seansen over, og så går vi til en intervjuer.